Begynte 19. august i 64. Jeg jobba de første årene til i 74 jobbet jeg som pleier på urolig mannsavdeling på vaktsalen. Vaktsalen hadde vi, det var innkomst for urolige pasienter. Og der var det da 37 pasienter som hadde sengene sine der inne. De første tiden jeg var her på Lier, så var det 2 betjeninger på gangen til alle de pasientene. Så vi kunne ikke gå over alle pasientene hver dag. Det var ikke mulig. Vi slokte lyset sånn ved 6:30-7-tiden på kvelden på isolatene. Og så var det slokt da til neste morgen klokka 7. Og de pasientene da var på isolat, de kunne være i flere uker og kanskje måneder. Det var jo ikke bare vondt, for det var jo pasienter som følte at de var trygge når de fikk lagt seg i senga og fikk et belte rundt livet. Vi hadde jo pasienter som brukte det regelmessig, selv om de ikke trengte det, men de følte den tryggheten med det. Han fikk diagnosen kjøttetende idiot, for når han ble irritert og ergerlig, så spiste han seg sjøl. Spiste på armene, så han hadde store arr. Og det var fryktelig vanskelig, for han ønska jo å se folk. Og hver kveld klokka 6 så var lyset slokt på rommet hans. Og så var han aleine med seg sjøl da til neste morgen. Når han ble fryktelig frustrert, så smurte han seg inn med avføring. Men det han egentlig var på jakt etter, det var jo det at han ville ha litt menneskelig kontakt av andre. Så når vi fikk han ut på badet og opp i badekaret, og vi måtte vaske han, så kosa han seg. Det syntes han var så deilig. Så da var han fin i lang tid. Så det, og det får han i dag, at han har menneskelig kontakt. Og det trenger vi jo alle sammen. Her ser dere gjerdet som gikk rundt luftegården. Det stoppa der sånn. For mange år siden så var det en pasient som var oppe i luftegården, og han var topptrena type. Han begynte bortanfra der å løpe og trene seg opp. Og plutselig så skjener han over det der gjerdet som en gaselle. Og borte ble han. Og han kom aldri tilbake igjen. Og vi pleierne, vi ble bare stående så glana etter han. Han løp ifra oss alle sammen. Vi hadde mange som var ordentlig forelska. Og det var den gamle forstanderinna vår. Hun kommer opp fra privaten sin, og så går hun, og så står det en krakk akkurat ved portnebygningen der. Og så sitter det 2 pasienter og koser med hverandre, klemmer hverandre. Og så sier hun, dere må ikke gjøre det her, sier hun. Du skal prøve du òg, for det er så godt, sa hun. Det syntes hun var veldig ålreit.